tilbake til RBK Fan TV, og vi kommer tilbake til Trollrykter, overgangsshowet som holder deg oppdatert med spillere som linket med en overgang til Rosenborg. Jeg kan allerede bekrefte at dette showet her kommer ikke til å handle så mye om spillere linket til Rosenborg, for det ikke så mye på den fronten akkurat nå. Det tror jeg har mye med at Rosenborg rett og slett ikke har peng til det, rett og slett. Men det jeg har lyst til å prate om i denne episoden her er Cup Exit. Vi er nødt til å prate litt mer om den. Jeg har også lyst til å prate om Rosenborg sitt budsjett for 2023. Jeg har lyst til å prate om Rosenborg kvinner. Jeg har også lyst til å prate om styreleder og dagligleder, og om styret til Rosenborg generelt. Og jeg har også lyst til å prate litt om Vekia, hvorfor han ble solgt. Det ble bekreftet i en podd med Rasmus og Saga fra Berdal, hvorfor Vekia ble solgt. Og så er jo årsmøte i kveld, så vi retter oss litt inn mot det også på slutten. Ok, vi starter med Cup Exit. Jeg prater jo om det i et fancam, det kan du se opp i et av hjørnene her, hvis du vil. Så jeg skal ikke bruke for lang tid på den. Men det jeg har lyst til å prate litt om, det er hva kan vi forvente av Rosmo denne sesongen her, med tanke på Cup Exiten, med tanken på måten vi spilte på, hvordan systemet vi spilte, hvordan vi så ut. Etter alt det vi så i den kampen, hva kan vi forvente av Rosenborg i 2023 i Eliteserien? Jeg vet ikke, vanskelig å si. Men etter det vi så i kampen mot Viking, ikke alt for mye. Jeg er redd for at vi ikke kan forvente Europa en gang. Vi har gått bakover. Vi har ikke utviklet oss fra høsten i fjor, det har vi ikke. Vi har gått mange steg tilbake. Vi har ikke kommet lenger. De sier at ja, vi så bedre ut på dette tidspunktet, på samme tidspunkt som i fjor, liksom. Vi ser mye bedre ut i år. Gjør vi? Gjør vi? Sånn egentlig, ser vi mye bedre ut i år enn vi gjorde i fjor? Det kan diskuteres, tror jeg. Ja, vi taper ikke 3-0 mot Raufoss, men vi har en treningskamp mot Ranheim nå på lørdag, og jeg er redd. Jeg er redd for Ranheim. Jeg er redd for hva Ranheim kan gjøre mot oss i en treningskamp. Jeg er ikke sikker på at vi vinner den kampen i det hele tatt. Måten vi spiller på, så er jeg ikke sikker på at vi får til noen ting, for jeg er helt ærlig. Hvis vi stiller likens, defensivt, tregt, seikt, hvorfor kan ikke Ranheim da, med Kåre Ingebrigtsen? Du vet Kåre Ingebrigtsen, vet måten han spiller fotball på. Han er veldig sånn klassisk Rosenborg, 4-3-3, og brede vinger, og overløp, og overlap, og alt sånt her. Slå innlegg, spissa. Vi vet Kåre Ingebrigtsen sin fotball. Og hvorfor kan ikke han få til noe mot Rosenborg med måten vi spiller fotball på? Jeg tror han kommer til å se på den kampen og tenke, vi kan slå Rosenborg her i denne treningskampen. Selvfølgelig den treningskampens resultat har ikke så mye å si, men med tanke på hvor nært vi er sesongstart nå, så begynner det å ha litt mer å si. Og jeg er ikke confident til den engang. En treningskamp mot Ranheim. Så hva kan vi forvente i sesongen da? Viking har allerede slått oss. De har blod på tann. De vet at de kan slå oss i seriepremieren nå. Lerkendal, Rosenborg, vi slo dem for en måneds tid siden. Vi kan gjøre det igjen. Det tenkte de. Vi kommer til å ha dårlige minner fra sist gang. Og tenke at, Viking. Vi slo dem 4-1 i fjor. Vi gjorde det. Men da hadde vi Tengstedt. Og da så vi veldig god ut. Vi hadde Holse. Vi hadde Victor Jensen. Det kommer vi ikke til å ha til denne seriepremieren. Og bare måten vi spiller fotball på er mye svakere. På grunn av at vi har dårligere spillere. Og kanskje en litt sånn... Jeg vet ikke. Kanskje en litt sånn egoisme på en måte fra Rekdal. At han ikke ender på laget. Sånn som mot Viking. Hvorfor ender du ikke på laget når det går så dritt som det går? I den første omgangen. Hvorfor går du ikke ut i andre omgangen da og tenker at kanskje vi legger over til en 3-4-3 nå. Det har funket i treningskampene. Hvorfor gjør vi ikke det? Nope. Vi stikker til det vi har. 5-3-2. Og det går jo som det går etter det. Vi taper fortjent og ut av cupen. Hva jeg forventet Rosenborg gjør? Jeg sa et cupgull hadde vært fint for noen uker tilbake. Det får vi ikke. Det må skje mye, veldig mye, for å vise å være en av favorittene til å ta cupen i høst. Sånn som vi ser ut nå, kommer vi ikke til å gjøre det. Vi vinner ikke noe ligagull. Vi er ikke i nærheten. Vi er milevis unna. I fjor høst så begynte vi å nærme oss noe. Vi så bra ut.
Vi har solgt spillere som gjør at vi ikke er i nærheten. Igjen. Europa er det eneste lille håpet på en måte liksom holder meg til at jeg tror vi kan få til noe i Europa. Jeg tror hvis vi litt heldige i kvaliken, så tror jeg vi kan komme oss inn i et gruppespill. Og det Conference League. Vi kan møte hva som helst der. Svak motstand. Jeg tror vi kan ta oss videre der og komme oss kanskje inn i noen utslagsrunder i Conference League. Jeg tror det mulig, uansett hvor dritt det ser ut i hjemlig liga. Så tror jeg det skal være mulig. Jeg tror det. Så det på en måte det jeg henger meg fast i, at jeg tror vi kan få et bra Europa-år. Men i hjemlig liga, så jeg redd, for jeg helt ærlig. Fordi at Lillestrøm bedre enn oss. Glimt bedre enn oss. Molde bedre enn oss. Brann bedre enn oss. Det i hvert fall fire klubber som bedre enn oss. Så hvis jeg så har tatt mitt tabelltips akkurat her og nå, jeg tippet oss på femte i fjor. En Kasper Tengstedt, en Victor Jensen, en Carlo Holse gjorde at vi ikke havnet på femte i fjor. I år har vi ikke dem. Vi har fortsatt Holse, men når han alene, hvem vet, etter skaden han har vært gjennom også, hvem vet hvordan spiller han I år tror jeg, hvis jeg så tippet oss på en plass akkurat her og nå, så har jeg tippet femte. Kanskje til og med sjette, fordi at du vet aldri med Vålerenga, du vet aldri med for eksempel Sarpsborg. De har plutselig sesonger der de kan være og kjempe om topp tre. Vi husker Sarpsborg når de var oppe der, og det ikke så mange sesonger tilbake til du skal at Vålerenga også var oppe der. Og de Vålerenga har gjort noen gode signeringer nå. Det har de. Spesielt med han her, siste nå, Heggheim, som kom inn. Veldig god spiller. Sarpsborg, han Ba, som nettopp signert, tror jeg kan bli, faktisk, hvis han slår til, kan bli Eliteseriens beste spiller i år. I hvert fall en av de. Og hjelp Sarpsborg kan tjene så mye penger på han når han velger å selge han videre. Masse penger. Veldig god spiller. Det sånne spillere vi trenger i Rosenborg også. Men vi kommer tilbake til det når vi skal prate om Vecchia. Sånne spillere kommer vi ikke til å kjøpe i Rosenborg. Vi kommer tilbake til det. Rosenborg sitt budsjett. Rosenborg budsjetter med at vi skal ha ham på andre plass. Og det jeg nettopp sa, Brann bedre enn oss. Lillestrøm bedre enn oss. Molde bedre enn oss. Glimt bedre enn oss. Hvordan kan Rosenborg styre sette opp et budsjett med at vi skal ha ham på andre plass. Vi skal ikke bare være bedre enn Brann. Vi skal ikke bare være bedre enn Lillestrøm. Men vi skal sørme være bedre enn en av Lillestrøm. Glimt og Molde. De mener virkelig med det budsjettet de har søtt opp. At vi skal han på andre plass over enten Molde eller Glimt. Synes du det realistisk akkurat sånn som det ser ut nå? Ville du, hvis du satt i styret akkurat nå, ville du ha søtt opp et budsjett der Rosenborg nødt til å ha på andre plass og sånn for å ikke gå i minus? Nei. Det er ikke realistisk at Rosenborg har på andre plass. Hvis du mener at Rosenborg skal ha på andre plass denne sesongen her, så synes jeg du setter alt for høye forventninger. Alt for høye forventninger til det laget her. Unødvendig stort press på dem. For å si det sånn, de har nok. De har mer enn nok. Med å bygge opp et nytt lag. De trenger ikke et unødvendig press på oss, han på andre plass. Og tenk å liksom være Kjetil Rekdal da. Tenk å være Rosenborg-spiller, og vete at styret forventeligvis er han på andre plass i år. Og da tenker kanskje du, men vi er ikke gode nok. Hvordan skal vi klare det liksom? Nei, vi er ikke gode nok. Vi kommer ikke til. Ikke for å skuffe dere, ikke for å være overnegativ her, men vi kommer ikke til han på andre plass i denne sesongen her. Og hvis vi gjør det, så tar jeg med glede feil, og da blir jeg utrolig glad. Men jeg tror ikke vi havner på andre plass. Vi tappte nettopp 2-0 mot Viking. Og husk at det vikinglaget, det ikke et bra vikinglag. Hadde vi tapt 2-0 mot det vikinglaget fra våren i fjor, ja, da hadde det vært sånn, ok. For de var gode. De var veldig gode. De var i title race. Men det vikinglaget vi spilte mot nå nettopp, det var det laget som hadde sesongen vært lengre, så hadde de sørme rykket ned i fjor. Det var det vikinglaget vi tappte 2-0 mot. Det er det samme vikinglaget vi har seriepremiere mot. Helge etter der skal vi til Molde. På de to første kan vi fort stå med 1-0 poeng.
Og det styret her forventer seriøst at vi ser han på andre plass. Vi så møte Brann ganger 2 i mai. Det ble bestemt, for de har flyttet Rosenborg Brann, som jeg synes er en forferdelig avgjørelse. Jeg må bare få sagt det også. Men vi skal spille mot Brann 2 ganger. 2 ganger i Brann i mai. Vi kan fort stå med 0 poeng mot dem. Og det styret jeg forventer at de skal ha ham på andre plass. Andre plass. Vi er ikke gode nok for å ha ham på andre plass. Vi er ikke der at vi kan ha ham på andre plass. Og hvis du da sier Rosenborg ham på 5. da 6. og du har budsjettert etter at vi skal ha ham på andre. Hva skjer da? Hva skjer da med økonomien? Og hva skjer også da med for eksempel Kjetil Rekdal? Hvis på et eller annet tidspunkt ute i sesongen det går såpass dritt at vi ser ikke noe annet utvei enn at vi er nødt til å skille veier med Rekdal og Frigård. Har vi råd til det? Har vi råd til å begynne å sparke trenere nå? Jeg ikke så sikker på det. Har vi penger til å begynne å sparke trenere nå? Sånn egentlig. Vi har jo ikke penger til å kjøpe spillere som har vært over 10. Var det ikke det? Vi snakket om her en gang på den foruttentatte fotballpodden, så du kan gå og høre på Spotify. Jeg mener det. Og var ikke, det kan jeg ta veldig feil nå, men var ikke Geir Frigård, måtte ikke vi betale 10 millioner eller noe sånt til HamKam? Ikke ta med på ordet, jeg er litt usikker. Men uansett, spørsmålet er, har vi råd til å begynne å så separere veier med trenere midt i sesongen? Jeg er ikke så sikker på det. Det er jeg ikke sikker på. Rosenborg kvinner går i minus. Jeg vil prate om det nå. Jeg må være sånn litt forsiktig på liksom hva jeg sier når det gjelder økonomien og sånn, fordi at jeg skal ikke skryte på meg at jeg har stålkontroll på alt, for det har jeg ikke langt ifra. Men så vidt jeg forstod, jeg hørte den podcasten på Rasmus og Saga med han Berdal, daglig leder i Rosenborg, og han sa at Rosenborg kvinner går i minus, og vi skal bruke Tengstedt millionene på å dekke de pengene som de har gått i minus. Når det ble stemt for fusjon, så ble det fortalt til medlemmene at Rosenborg kvinner har sin økonomi, og Rosenborg ballklubb, Rosenborg har sin økonomi. De som liksom kan stå på egne ben og tjene sine egne penger, selv om de er samme klubb, liksom. Det viser jo allerede at det er ikke sant. Det var direkte ljug. For nå bruker de penger fra Tengstedt-millionene på å dekke noe for Rosenborg kvinner. Det er feil. Det er feil. Det der er penger som Rosenborg tjente opp. De skal selvfølgelig brukes på Rosenborg herrer, ikke sant? De pengene Rosenborg kvinner tjener, skal brukes på Rosenborg kvinner. De skal ikke brukes på herrer. Det skal være, ikke sant? Hver sin pengesekk. Og hvis om Rosenborg har masse penger, dessverre, men de pengene skal ikke gå til Rosenborg kvinner. Og hvis omvendt, Rosenborg kvinner har masse penger, dessverre, men de pengene skal ikke gå til Rosenborg herrer. Det var det som ble sagt, det var det som ble lovet når det ble stemt for. Jeg er veldig spent. Det er årsmøtet i kveld, 15. mars, Scandic Lerkendal. Jeg er veldig spent. For jeg tror økonomien er det kommer til å bli pratet mest om. Og det her Rosenborg kvinner, det kommer til også til å bli pratet mye om, tror jeg. Så jeg er spent på å høre hva de kommer frem til. Om det plutselig skjer noen endringer. Om de kanskje kommer frem til at nå, det skal være hver sin pengesekk. Det ble tatt noen penger herifra og dit. Vi beklager det, det skal ikke skje igjen. Det blir veldig spennende å se hva som skjer der. Men jeg synes det er feil. Jeg synes ikke pengene som Rosenborg herrer tjener på Tengstedt, en spiller som de gjorde en fantastisk jobb på å få inn, speida på han, hente han inn. Det var ikke gitt at han skulle gjøre det så bra som han gjorde. Han gjorde det så bra. Rosenborg selger han fordi at han har gjort det så bra, vi kan få over 100 millioner for han hvis vi selger han til Benfica. Også Rosenborg kvinner, vi trenger penger her, vi går i minus. Ja, ta litt av det vi nettopp tjent på Tengstedt. Penger som vi kunne ha brukt på andre spillere. Penger som vi kunne ha brukt på andre ting som trengs å gjøres i Rosenborg. For det er noe av ting som bare trengs å gjøres i Rosenborg.
Og så skal du tenke på Rosenborg kvinner også. Økonomien i Rosenborg et eneste stort kaos. Rot det. Og kanskje en av grunnene for det på grunn av at Rosenborg blir ikke styrt av fotballfolk. Det veldig lenge siden Rosenborg ble styrt av fotballfolk. Vi har ikke hatt fotballfolk i styret vårt på veldig lenge. Og ja, Tore Reginusen og sånn sett vel der, det fotballfolk, men de har ikke de øverste rollene. Kanskje hvis Tore Reginusen hadde vært styreleder, hvem vet, kanskje hadde sett bedre ut da. Men de øverste rollene, der sitter skiløpere, der sitter syklister. Dette er ikke langrenn, dette er ikke sykkelrenn, sykkelritt heter det kanskje. Dette er fotball. Dette er fotball. Og jeg tror alle som har jobbet i fotball og sånn her vet at hvis du jobber i fotball, så kan ikke du plutselig gå over i langrenn. Jeg har ikke peiling hva langrenn handler om, sånn egentlig. Hvis jeg hadde jobbet i fotballen liksom, jeg kunne ikke plutselig ha gått og jobbet med sykkel. Jeg vet knapt hva, jeg tror ikke, hva et sykkelmerke? Diamond? Er Diamond et sykkel? Jeg har ikke peiling. Ser du? Null aning. Altså, det er forskjellige sporter. Og han er Tore Bjørseth Berdal, som er daglig leder i Rosenborg. Han er tidligere langrennsløper, og han representerte Team Koteng. Go figure! Altså, vi kvittet oss med det forrige styret. På grunn av at det var visst mistillit til dem, det hang bannere på brakka, fansen var veldig misfornøyd med Koteng og måten han styrte klubben på, og avgjørelsene som ble gjort. Den nye daglig lederen i Rosenborg er en spiller, eller en tidligere langrennsløper, som representert Team Koteng. Så vi kvitter oss med Koteng og ansetter bestekompisen. Great job. Jeg vil ha fotballfolk i Rosenborg. Jeg vil ha fotballfolk i styret til Rosenborg. Som kan fotball, og som vet hva fotball dreier seg om. Jeg har lyst på Rini Kool. Rini Kool. Hvorfor ikke? Når vi hadde Rini Kool, det en styreleder, det en daglig leder, det en fotballmann deluxe. Han var jo i akademiet. Gjorde en fantastisk jobb med akademiet. Altså, de spillere som nå på vei opp, det vel spillere som også var der når han var der. Så det jo på en måte hans spillere. Rini Kool. Hvorfor ikke? Det sånne folk jeg vil ha inn i styret til Rosenborg. Fotballfolk, høyt utdannet fotballfolk, fagfolk innen fotball. Gjerne hente dem fra utlandet, sånn som Rini Kool, nederlender. Hent de beste av de beste fra Nederland, fra Tyskland, fra whatever. Store fotballland, liksom. Jeg vil bare ha fotballfolk. Sånn, jeg egentlig bryr meg ikke om hvor de kommer fra. Jeg vil bare ha fotball. Det hadde vært så godt hvis vi hadde hatt sånne folk som vi vet på en måte. Ikke sant? Litt sånn som tar et eksempel til England her nå. Ralf Rangnick. Det ble ikke den store suksessen med han i United, men han er i hvert fall en høyt utdannet fotballmann, og han kom inn i United og han fortærte dem. Dette må fikses. Dette er problemet. Dere trenger en open heart surgery. Jeg vil ha en sånn mann inn i Rosenborg, eller dame. Jeg bryr meg ikke hvem det er, så lenge det bare er en person som kan komme inn og bare fortelle oss de her tingene. Dette er feil, dette må fikses, boom, gjør det. Jeg vil ha fotballfolk inn i styret i Rosenborg. Jeg er lei av businessmannene, syklister, langrennsløpere. Hvor er fotballfolkene? Og jeg vet at Cecilie Gotaas Johnsen, styreleder i Rosenborg, hun har jo spilt fotball, men hvis du søker opp bilder av hun, så kommer det ikke bilder av hun når hun spilte fotball, det kommer bilder av hun når hun var syklist. Jeg vil ha fotballfolk inn i Rosenborg. Det er i hvert fall, det er min melding til klubben, om noen bryr seg om det. Og så vil jeg prate om en siste ting her, i denne episoden her. Vecchia. Vi vet noen grunn for at han ble solgt. Den grunnen er
forferdelig. Altså, jeg har ikke noe annet å si. Jeg ikke noe stor fan av den avgjørelsen, ikke noe stor fan av det som ble gjort der. Det var Rosenborg. Husk, vi pratet jo om det i forrige trådlykter. Vi spøket litt om det, at ah, på grunn av det, alt snøen ut forbi liksom, her i Trondheim, der fremfer. Nope. Det viser at Vecchia hadde egentlig ingenting med å gjøre at han for ifra Rosenborg. Han hadde sikkert blitt her, han, hvis det ikke hadde vært på grunn av Rosenborg, Kjetil Rekdal, Geir Frigård. Berdal, i den samme podcasten, Rasmus og Saga, som jeg har hørt rett før jeg begynte å spille inn det her nå, etter jeg har hørt den podcasten, så tenkte jeg bare, jeg må spille inn en trådlykter her, for det så mye å prate om. De velgte å selge Vecchia, på grunn av at han er en luksusspiller. Han er ikke en hardt arbeidende spiller. I de lagene som Rekdal og Frigård har hatt suksess med, så har de hatt arbeidshester liksom, over hele banen. De har hatt spillere som virkelig jobber, liksom, og gjør en god defensiv jobb, basically. Og press enormt mye, liksom. Vecchia er ikke en sånn spiller. Som press, han er en litt sånn luksusspiller. Han står oppi der, venter på ball. Når han får ball, så kan han dribble tre mann og score mål. Oi, det hørtes ut som noe vi hadde trengt mot Viking. En spiller som bare kan plukke opp ballen og gjøre ting litt på egen hånd. Rekdal, Geir Frigård, er de i ferd med å skape et grått og trist og kjedelig Rosenborg? Det høres nesten litt sånn ut, for nå skal vi ikke ha spillere som Vecchia en gang. Og nå kommer jeg tilbake på det jeg snakket om med Ba, han spilleren som signerte for Sarpsborg. Rosenborg kommer ikke til å signere sånne spillere lenger. Sånne unge, eller unge kan gå til henne, eller vi signerer mye ungt, men sånne spennende, offensive, artige spillere som kan bli litt profiler. Rosenborg vil ikke ha profiler. De vil ha et kollektiv som jobber i lag, som jobber beinhardt. Det er greit nok det. Men hvor er underholdningsverdien i det her? En spiller som Ba, som kom til Sarpsborg, han kommer til å underholde i Sarpsborg. Det vet jeg. Det kommer han. Han kommer til å score mye mål for ham også. Det er jeg bombesikker på. Sånne spillere kommer ikke til å komme til Rosenborg, så lenge Rekdal er trener. Vi selger til og med Vecchia. På grunn av at nei, han blir for underholdende å se på, så han kan ikke vi ha. Han er ikke en grå, kjedelig arbeidshest. Det skjer mye i Rosenborg for tiden. Dette er ikke en optimal oppladning til sesongstart. På ingen måte. Det murres mye. Jeg sitter her, murrer litt. Negativ. Jeg er det. Men jeg ser jo bare det jeg ser. Altså, hadde det vært mye positivt, mye, og så hadde det jo vært det. Da hadde jeg jo vært kjempeglad, yes, nå kjører vi på, come on. Men sånn som jeg ser det nå, så er ikke vi bedre enn 5.-6. plass i ligaen. Vi er ute av køppen. Vi kommer ikke til å ha sjans på køppen i høst. For hvis vi da møter Viking, Glimt, Molde, Lillestrøm, så er vi ferdig uansett. Ja, vi kommer til å slå Levanger, så vidt. Men når vi møter de store elitserielagene, så er vi ferdig. Og altså, plutselig slår Vikingene også. Salvesen inn, han har Australien på topp, så god ut. Brekalo nettopp signert ny kontrakt. Plutselig slår dem også til. Da havner vi enda lenger ned på tabellen. Og de har slått oss 2-0. Vi selger Vecchia. På grunn av at han ikke er en arbeidshest. Han blir for underholdende for Rekdal. Han blir for offensiv. Han er en spiller som faktisk kan skape noe. Nei, det vil vi ikke ha i Rosenborg. Det tar vi avstand fra. Grunnen for at jeg er veldig negativ, grunnen for at jeg er litt sånn, det er på grunn av at det er mye negativt rundt Rosenborg akkurat nå. Det er det. Og jeg bare kaller det ut. Hva som må gjøres? Jeg sa det. Jeg vil ha fotballfolk inn i styret i Rosenborg. Og jeg tror hvis du bare får det, så tror jeg det er. Altså, det hjelper mye. For hvis du tenkte om, hvis det ikke hadde vært på grunn av liksom alle de feilene, kan man si, alle de dårlige valgene det tidligere styret med Koteng gjorde, så hadde
Rekdal aldri vært trener i Rosenborg. Spillere som Aga, til og med kanskje spillere som Tagset, selv om at vi elsker Tagset, jeg elsker Tagset, en utrolig, en likende fotballspiller. Hvem flere har vi? Jeg kommer ikke på noen akkurat nå, jeg vet ikke. Men uansett, vi har i hvert fall veldig mange spillere som kanskje ikke er helt gode nok. Det er det jeg ser frem til. Jeg har egentlig ikke lyst til å velge så mange, nevne så veldig mange navn, egentlig. Men mange spillere, uten å velge så veldig uten å nevne så veldig mange navn, som kanskje ikke er gode nok for klubben, men som er på grunn av at vi ikke har økonomien til å hente noe bedre. Ikke sant? Sammen med Rekdal. Rekdal er jo her på grunn av at vi messer opp mange ganger, og nå ikke er attraktiv nok for eksempel Kjetil Knudsen. Hvis vi hadde vært for eksempel, det kan hende at Kjetil Knudsen hadde lyst til å tatt over Rosenborg rett etter Kåre Ingebrigtsen. Det kan hende. Men vi er ikke attraktiv nok til at trenere som Kjetil Knudsen kommer til å ta over. Det er vi ikke. Noen år tilbake i tid så hadde sikkert Kjetil Knudsen vært veldig interessert. Dette har jeg lyst til. Ta dem ut i Champions League. Vinn ligaen hvert år. Men der vi er nå, vi er ikke attraktiv nok. Vi er ikke attraktiv nok. Og det er styret sin feil. Så jeg tror at hvis du nå får inn ordentlige fagfolk, fotballfolk i Rosenborg styret, det kommer til å hjelpe mye. Det kommer til å hjelpe mye. Det rotet vi er i, mye av det må rettes mot styret. For det er deres skyld. Ikke så mye mer å si. Ikke en optimal oppladning til sesongen, som sagt. Treningskamp nå på lørdag mot Ranheim. Jeg er ikke sikker på å si. Jeg er ikke det. Måten vi har spilt på i det siste. Hvorfor skal jeg være det? Du har Rekdal som sier til vikingkampen at vi må hjem og trene. Hva skal vi trene på? Så har vi trent på å bli enda mer defensiv. Det er tydeligvis det. For nå har vi solgt Vecchia på grunn av at han er for offensiv, fordi at han ikke er en arbeidshest. Vi skal tydeligvis hjem, trene på å bli enda mer solid defensivt og bare være et kjedelig grått fotballag, tydeligvis. Det er det vi skal hjem og trene på. Ikke en optimal oppladning til sesongen. Jeg er ikke særlig positiv for sesongen, som du kan høre. Men jeg bare sier det jeg ser. Jeg bare call ut det jeg ser. Og det kommer jeg alltid til å gjøre. Og når det er bra, så kommer jeg til å si at det er bra. Men akkurat nå så er det ikke bra. Det er langt ifra bra. Det er ikke optimalt. Jeg gleder meg veldig til årsmøtet i kveld. Det blir spennende å høre hva de har å si. Kanskje det blir gjort noe der. Plutselig så kommer det en bombe, og vi ender på styret, liksom. Hvem vet? Men det blir spennende å se, uansett. Som alltid, skriv dine meninger i kommentarfeltet. Abonner på RBK Fantasy, det settes utrolig stor pris på. Og like videoen også. Og så snakkes vi i neste episode av Trollrykter.